påkjørsel ca. 30 km I timen, ligger nede, ryggsmerter våken. Svinge opp ny gata, da. Ja. Hei. Hei. Få hilse på deg. Hei. Ja, ta på deg, da. Jeanette heter jeg. Jeg Trond, jeg. Hvordan går det med deg, Trond? Nei, går bra. Går bra. Syklet du, eller? Ja. Og så ble du påkjørt av bil? Ja. Ja, hvor var det bilen traff seg nå? På høyre, egentlig mest på høyre siden. På høyre siden av kroppen? Kjenner du at du har vondt noe sted nå, eller? Ja, det korsryggen og høyre hånda, spesielt. Var det sånn at du gikk opp på bilen, eller? Bare... Til siden tilbake. Ja. Ja. Så du landet her hvor du ligger nå? Ja. Ja. Du, Trond, jeg skal si fra på sykehuset at vi kommer. Mm. 72, ikke sant? Ja. Mm. I og med at pasienten har blitt kjørt på av bil og blitt kastet bort over asfalten, så har det vært mye energi med I bildet. Og da ønsker vi at det en lege som tar og ser over pasienten vår så fort som mulig. Så vi ber om en lege I mottagelsen når vi kommer inn. Syklist påkjørt I 30 km I timen, truffet på høyre side. En. 2, 3. Du får bare klikke på av deg alt her sånn, så vi får sett alt på deg. Dere betaler, eller? Ja, det mye god. Hvordan løser du denne her? Det bak på ryggen, eller? Nei. Vi går gjennom luftveier, pusting og sirkulasjon. Man må gjøre dette systematisk for at vi ikke skal overse noen skader. Hvis alle skal begynne å klå bort på pasienten med en gang, da mister vi oversikten over hva vi har. Så klart, alle vil jo være frem på å gjøre sin del, men det viktig at vi gjør dette systematisk. Er det vondt når jeg presser her? Og det her da? Har du hatt vondt I nakken, eller? Ja. Vi undersøker han og kommer frem til at det kun lette skader så fall han har pådratt seg. I dette tilfellet så pasienten helt stabil, og han virker hatt veldig flaks. Hva du kjente deg fra? Husker du ikke, da? Han var skole. Pasienten har gått på samme skole som meg, så... Det klart at det litt spesielt å behandle pasienter som kjente, men jeg behandler vel ikke kjente på noen annerledes sett. Det gjør jeg vel ikke, men hvis det veldig nære kjente, så vil man jo at noen andre skal eventuelt se på det. Ja, men vi snakker sett på det. Ja, bra. Dette en dame som har vært involvert I en trafikkulykke tidligere I dag, og blitt kjørt på legevakta, og fått påvist noe brudd og skader der, så hun skal videre til sykehuset for videre behandling. Dette litt trist og leit? Ja. Ja, det skjønner jeg. Jeg skjønner ikke hva jeg tenkte på. Ja. Nei, men vet du hva? Plutselig så skjer det, ikke sant? Man får ikke forberedt seg på det. Så dumt, datter. Ja, jeg skjønner det. Pasienten veldig psykisk ustabil, altså hun har fått en reaksjon på den ulykken har vært på tidligere I dag. Vi har ikke noen behandling å gi henne fysisk, men det må gjøre at hun får prate om det og vært igjennom og få gråte litt og ha en god samtale på vei til sykehuset. Det greit, Erik. Hva gjør vi? Når man blir redd, ikke sant, så det ofte vanlig at man blir litt sint også. Sånn at folk sinte på trafikkulykker, det ikke så rent uvanlig, altså. Det ikke det. Nei, da, jeg vet ikke. Ja. Han ble sikkert redd han også, vet du. Ja. Mm. Hun har veldig skyldfølelse for trafikkulykka hun har vært involvert I. Hun har skylda for ulykka. Og hun veldig engstelig, og så hun veldig lei seg. Tør du ikke å kjøre med? Kan jo ikke det når jeg gjør sånn. Det var min skyld. Vet du hva? Det å krasje, det noe som kan skje alle. Selv om det din skyld eller hvem nå sin skyld, så det bare et øyeblikks uoppmerksomhet. Ja, den tok jo lappen min, så... Ja da. Men det gjør de alltid. Det gjør de alltid til å begynne med. De kan bare ha. Den følelsen å skulle gi opp og nei, dette skal jeg ikke gjøre mer, jo en naturlig følelse for veldig mange mennesker. Det som jeg sa til deg I sted, når man har vært utsatt for en sånn type ting som du har vært nå, så det helt vanlig å få en reaksjon på det. Det det. Helt vanlig. Og bare la den komme. Ikke sant? Du har ikke helt klart å sortere følelsen enda. Hun har bare
masse triste følelser inni seg. Behandlingen på disse pasientene er å få de til å prate og få de til å åpne seg og snakke om følelsene. Og da tenker man ikke så mye på egne følelser akkurat der. Jobben er å prate med pasienten. Hei. Jeanette heter jeg. Har du vondt i foten din? Ja. Du er vanligvis oppe og går? Nei. Dette er en mann som har fått påvist en koldbrann i en tå, og skal inn til sykehuset for behandling av den. Dette er jo et rent transportoppdrag. Det verste som kan skje er at man kanskje dunker bort i beina hans, og at han får smerter ved det. Men han er jo stabil på alle mulige andre måter. Går det greit for deg at du sitter oppe på den? Tåler den det? Jeg er ikke god å sitte oppå. Men der har du en sånn kontorstol. Ja, den kan jeg ta. Om du kan sitte på den, så triller vi deg på gulvet og inn i heisen. Båra står rett utenfor heisen nede, men du skjønner, heisen deres er for smal til båret. Vi får ikke den inn i heisen. Hvis jeg står her nå, og så gjør vi sånn. Tror du det går hvis jeg tar litt tak i deg? Ja. Der var hele mannen over. Det brevet kan jeg holde, vet du. Så har jeg noe i hendene også. Så ser det ut som han gjør noe, da, for da kan jeg dytte deg, og så kan han gå bak med brevet. Så ser det ut som han gjør noe. Dette er en mann med veldig godt humør. Virker ikke noe veldig smertepreget, og virker ikke preget over tåa si, over hodet når vi er der. Kan du holde litt rundt meg da? Mange eldre er liksom, ja, da kommer de til doktoren, og da doktoren har sagt noe, så gjør de det, og da er det liksom for det beste. Så hjelper Jeanette med bena, så snurrer vi litt rundt sånn. Utan at man bekymrer seg sånn veldig over det utan i hvert fall. Ja, det er plass her. Her er det plass. Går det greit? Ja, det går for greit. Det er bra. Jeg planer meg vist bort i noe. Bare tenk på at alt det praktiske er ordnet. Ikke sant? Jo. Alt det praktiske er ordnet. Sier du det? Takk skal du ha. Bare hyggelig. Tusen takk. Det er bra det. E6. Nordgående? Nei, jo, Nordgående. Da fikk vi ikke. Olavsgård. Jeg kjører. Du kjører. Ok. Ut og kjør. Går det greit hvis man beveger nakken og det? Ja. Ta denne bilen, ja. Jeg får en pasient i bilen, Monica, med nakkesmerter, og velger å kjøre henne til Lillestrøm legevakt. Ja. Er det bare å holde på god vær? Det er klart det er en litt sånn uvant situasjon, sikkert for henne, å skulle bli puttet inn i en ambulanse. Det er jo liksom noe som mange anser som veldig alvorlig, og situasjonen kan bli litt sånn anspent, i hvert fall når to fremmede mennesker liksom sitter sånn overfor hverandre bak en trang sykekupé. Er du på vei på ferie nå, eller? Postferie. Jeg dro til fra jobb for å komme unna køen og greier, så skjer det. Det er jo viktig å holde en god dialog, og kanskje også prøve å få henne til å glemme det faktum at bilen hennes er ødelagt og blir forsinket på forskerferie. Og det er tydelig at det hun har i tankene sine er de skiturene som hun har tenkt å gjøre unna på Hafjell. Og da er det naturlig å prate om det. Det blir vel mest langrenn på meg, tror jeg. Langrenn? Ja. Ja. Det er godt. Takk for lykke til, Monica. Ja, takk for det. God paske. Takk for det. Ja.